Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet. Odd Fan TV, Nema. 3-1 mot Stabæk, siste kamp. Hva synes du om kampen? Jeg synes det var en bra kamp, selv om de hadde mange sjanser. Så er det bra at de vinner siste hjemmekamp, eller siste, liksom, for siste kamp. Så ja, jeg er fornøyd. Det har ikke vært mange seire i høst, men det var deilig å avslutte med en. Det var det. Så jeg er veldig fornøyd, og ja. Du er ikke helt nøytral heller, for du er jo i familie med noen på laget her. Ja, det er jeg. Ja. Fortell. At, hvem er i familie med? Hvem er du i familie med? Nei, jeg er i familie med John og Joshua. Ja. Og ja. Og hva synes du om Johnny da? Han spilte nesten hele kampen, fikk hvile litt på slutten der. Jeg synes han var god, men det var noen ganger han gjorde litt som han ville. Han var litt sånn... Jeg følte han bare gikk litt solo. Ok. Ja. Ja. Skal du røpe noen nyheter om Joshua og neste sesong, eller er det vel litt hemmelig kanskje? Jeg vet egentlig ingenting. Nei. Så jeg vet ikke hva som skjer til neste år. Det får vi bare vente og se. Du skal gi terningkast på hele sesongen til Odd i år da. Blir altså, plassen over kvalik, det er ikke bra nok totalt sett. Hva tenker du? Nei, det er det ikke. Men så jeg er bare glad for at de får bli elitserien. Det er egentlig det beste. Og at de ikke liksom kommer eller må til jobbeslaget. Så jeg er fornøyd med det. Ok, takk skal du ha. Bare hyggelig.